Tord Gustavsens ensemble. Tord Gustavsen har vært en prominent del av den norske jazzscenen i mange år. Platen Restored Return har fått glimrende kritikker i både inn- og utland. Tusen, tusen takk. En stor takk til alle de andre nominerte og alle de som lager fantastisk musikk i den utvidede jazzhagen i Norge. En enda større takk til det fantastiske ensemblet som spiller på plata. Mats Eilertsen, Jarle Vespestad, Tore Brunborg og Kristin Asbjørnsen. De aller mest fantastiske musikerne jeg kunne tenkt meg til mine låter. Tusen takk. Og takk til ECM Records, Grappa, Andreas og de andre der. Takk til Musikkprofil. Og ikke minst takk til Ann-Katrin og Alfred. Takk.